vi ska be. Och vi ska be. Och vi ska be. Och vi ska aldrig ge upp. Priset vare ditt helige namn. Tack Gud för du minns oss som igår. Du är den samme. Du är den samme Gud och du har inte förändrat dig. Och de mirakel och de tegn och de helbredelser som du gjorde den gången. I det gamla testamentet, det gör du också idag. Åh Herre, låt oss att du önskar det. Hjälp oss. Tack Jesus. Tack för ditt närvaro. Jag vill dig Jesus. Tack Jesus att du är här för att möta oss. Tack för att du önskar mer än vi gör. Att få ett möte mellan himmel och jord. Tack för att du var villig till att göra det mest desperata av allt bara för att få tak i oss. Du gav din eneste sønn. Tack för att du var villig till det. För att rädda oss från oss själv. Tack Herre. Och tack Herre att du möter oss hela vägen. Varje gång vi sträcker oss ut efter dig så är du där med en gång. På forskjellige måter, men du kommer alltid, og du kommer aldrig for sent. Takk at vi får lov til å bare åpne oss opp og la deg få lov å berøre oss sånn som du vil. Amen. Det har vært en veldig spesiell helg også for meg. Jeg har også, selv om jeg i det jeg gjør, så blir også jeg veldig møtt. På gjerne på ting jeg preker selv. Jeg må være litt forsiktig med hva som kommer ut av munnen, for det kommer tilbake på meg. Og det har vært veldig sterkt å høre hva folk har fortalt om hvordan Jesus har berørt livet. Jeg forventer stor frukt, som alltid. Fordi at, som jeg sa, ordet for denne helgen var change, eller forandring, forvandling og de tingene der. Det er liksom noe med hvordan han møter oss, ikke for å kaste oss ut i det ukjente, men for å hjelpe oss til å ta de skrittene, til å gå videre, til å reise oss og riste støvet av og gå videre. Jeg synes det har vært helt utrolig å få lov å være her. Helt utrolig. Og som sagt, jeg har mine møter med ham gjennom alt som skjer, fordi jeg er jo i som vanlig så er jeg jo i bønn, men ikke bare i helgen, men klart man er ekstra fokusert når det handler om det at man skal forsøke å formidle noe også. Men i hvert fall i går kveld så skjedde det noe veldig spesielt når jeg var her. For meg så var det veldig spesielt, og det møtet var over, og det var mange hadde dratt hjem, og det var ikke noen forbønnssituasjon heller av noe som er slag, noen ting. Jeg fikk lov å sitte her og prate og hilse på med flere forskjellige folk. Det er mange ganger så har jeg forbønn så lenge at jeg ikke rekker å få snakket med folk. Men heldigvis var det noen som ble igjen. Og da hadde jeg en erfaring som jeg kjente bare løste noe i meg. Så jeg skal se om jeg kan forklare den etter hvert, hvis du lurer på hva skjedde. Ja, kanskje du får greie på det, men vi skal til Johannes evangelium, kapittel 17. Jeg som forkynner har også fått lov å ta ganske mange skritt i løpet av disse årene jeg har gått. Man kan liksom ikke bare ha det samme som man alltid har prekt og alltid har gjort. Man må også la seg strekke. Hvis man ønsker å strekke andre til å gå videre, så må man også selv underlegge seg denne prosessen med beskjæring og la Gud forandre en. Men, så det har vært en lang sesong her på i går formiddagen, at jeg plutselig la meg i den
strømmen av det profetiske, og plutselig slapp det løs, så var det veldig skummelt. Men det var også veldig sånn, vi må faktisk la han få lov å gjøre det han vil, for det hans møter. Sånn. Yes, du der? Johannes 17. Ingen som der? Jo da. Takk, Jesus. Hos meg så står det overskrift, Jesu ypperste prestlige bønn. Jeg leser fra vers 1. Dette talte Jesus, og han løftet sine øyne mot himmelen og sa, Far, timen kommet. Herliggjør din sønn, for at din sønn kan herliggjøre deg. Liksom du har gitt ham makt over alt kjød, for at han skal gi evig liv til alle dem som du har gitt ham. Og dette det evige liv, at de kjenner deg. Den eneste sanne Gud, og han du utsendte, Jesus Kristus. Jeg har herliggjort deg på jorden i det jeg har fullført den gjerning som du har gitt meg å gjøre. Og nå herliggjør du meg, far, hos deg selv, med den herlighet jeg hadde hos deg før verden ble til. Jeg har åpenbart ditt navn for de menneskene du ga meg av verden. De var dine, og du ga dem til meg, og de har holdt fast på ditt ord. Nå vet de at alt det du har gitt meg fra deg. For de ordene som du ga meg har jeg gitt dem, og de har tatt imot dem og kjent i sannhet at jeg utgått fra deg. Og de har trodd at du har utsendt meg. Jeg ber for dem. Jeg ber ikke for verden, men for dem som du har gitt meg, for de dine. Alt mitt ditt, og ditt mitt. Og jeg herliggjort i dem. Og jeg ikke lenger i verden, men disse i verden. Og jeg kommer til deg, hellige far. Bevar dem i ditt navn som du har gitt meg, for at de kan være ett, liksom vi ett. Da jeg var hos dem, bevarte jeg dem i ditt navn som du har gitt meg. Jeg vokter dem, og ingen av dem, jeg voktet dem, og ingen av dem gikk fortapt uten fortapelsens sønn for at skriften skulle bli oppfylt. Men nå kommer jeg til deg. Og dette taler jeg i verden for at de skal ha min glede fullkommen i seg. Jeg har gitt dem ditt ord, og verden har hatet dem fordi de ikke av verden, liksom jeg ikke av verden. Jeg ber ikke om at du skal ta dem ut av verden, men at du skal bevare dem fra det onde. De ikke av verden, liksom jeg ikke av verden. Hellige dem i sannhet. Ditt ord sannhet. Liksom du har utsendt meg til verden, har også jeg utsendt dem til verden. Og jeg helliger meg for dem, for at også de skal være helliget i sannhet. Jeg ber ikke bare for disse, men også for dem som ved deres ord kommer til tro på meg. At de må være ett. Liksom du, far, i meg, og jeg i deg. At de også må være ett. I oss, for at verden skal tro at du har utsendt meg. Og den herlighet som du har gitt meg, har jeg gitt dem, for at de skal være ett, slik som jeg. Jeg dem, og du meg, for at de fullkomment skal være gjort til ett. For at verden kan kjenne at du har utsendt meg og elsket dem, liksom du har elsket meg. Far, jeg vil at de som du har gitt meg, skal være hos meg der jeg for at de skal se min herlighet som du har gitt meg, fordi du elsket meg før verdens grunnvoll ble lagt. Rettferdige far, verden har ikke kjent deg, men jeg har kjent deg, og disse har erkjent at du har utsendt meg. Og jeg kunne gjort ditt navn for dem, og skal fortsatt kunne gjøre det, for at den kjærlighet som du elsket meg med, skal være i dem, og jeg i dem. Amen.
Her er det så mye. Vi har ikke lyst til å ta vekk noe. Vi har ikke lyst til å avbryte bønnen til Jesus. Vi ber stort sett hele tiden. Vi ber til Faderen i Jesu navn, vi ber til Jesus, og vi ber, og vi forventer jo selvfølgelig å få svar. Men her er det en bønn som Jesus ber til sin far. Tror du Jesus får bønnesvar? Men dette er ikke noe automatikk i det her. Han ber om at vi må være ett. Det er hans ønske. Det er hans lengsel. At vi skal få lov å kjenne Faderen, at vi skal få lov å formidle Gud, formidle Guds rike, at vi skal få muligheten til å være i denne verden, men ikke av denne verden. Jesus ber så inderlig til far i himmelen om at vi må få kjenne ham. Og jeg tenker, Herre, jeg har så lyst til å gi deg bønnesvar. Herre, jeg har så lyst til at du skal få bønnesvar. Jeg har så lyst til at vi skal være ett i deg, Herre, sånn som du ønsket deg, sånn som du løftet blikket mot himmelen og ba til din far at vi må være koblet sammen i enhet. Enhet er ikke nødvendigvis alltid enighet, men vi kan ha enhet med han. Og da har vi alltid enhet med hverandre. Jesus, han kom for å herliggjøre Faderen. Alt han gjorde. Alt. Vi har hørt om tegn og under og mirakler. Absolutt alt Jesus gjorde. Til og med å sitte der og samtale med Maria var for en hensikt. Det var for at Faderen skulle bli herliggjort. Far i himmelen. Fader vår, du som er i himmelen, hellighet, vorde ditt navn, sa vi i den gamle. La ditt navn holdes hellig. Hellig er Faderen, hellig er vår Gud. Han er far, og Jesus kom for å vise oss Faderen. Den far som ikke gir oss steiner når vi ber om brød. Han som er god. Han som er så god. Jeg tenker jeg kunne bare satt meg nå, for jeg har sagt egentlig det som trengs å sies. For det. Jeg kunne bare sagt punktum og amen, for det er sånn det er. Vår far i himmelen, sier den nye bønnen. Og er anerkjenne ham som far, sånn som Jesus gjorde. Jesus kom for å kunngjøre hans navn. Og det var ikke, Gud, Elohim. Det var Abba. Pappa. Og en som fortalte at han var på et hotellrom med Israel. Jeg vet ikke hvor i Israel er egentlig ikke viktig. Og han sto i resepsjonen der. Og så var det da noen herlige mennesker som tilhører landene, som var der. Og så hørte han de små barna komme løpende, og de ropte Abba, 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 Abba! Og de dro i klærne hans. Og han var litt opptatt da. Men de ropte Abba! Og han fikk denne åpenbaringen om det her. Du kan få lov å komme løpende som et barn, hvis det er noe om det. Dersom du ikke blir som et lite barn, kan du ikke komme inn i Guds rike. De himmelske sannhetene gripes ved at du kommer løpende han som et barn, og Jesus, han åpenbarte Abba, pappa, den nære, dype relasjonen med far i himmelen. Han sier, jeg kunne gjort ditt navn for dem. Skaperen og opprettholderen av alle ting, han som har hele universet mellom sine fingertupper, har gitt oss den muligheten ved å bøye seg ned. Og så jeg danser med fryderop når jeg ser deg. Og så han spinner rundt sin egen akse,
I glede ved å se deg. Hva slags far har du i himmelen? Jesus han tilbrukte så masse tid med sin far. Han sneik seg unna. Opp på fjellet, jeg må være med min far. Da han var 12 år i tempelet, så stakk han av fra mamma og pappa og alt som av var. Og de lurte på, hvor ble du av? Du må jo skjønne, du må jo høre på oss. Ja, men jeg måtte med pappa. Jeg trengte tid med pappa. Han hadde denne trangen fra han var barn. Fra han, at han trengte å være i nærværet. Fordi at han visste hvor han kom fra. Hvor han hørte hjemme hen. Hvem som var hans opphav. Og vårt hjemland er ikke her, det er i himmelen. Vår skaper, ja da, vi har en mor og en far, og vi har alt dette biologiske, men du har en far som bryr seg. Som lengter etter å si, kom hit. Kom til sides, kom avsides, bare vær sammen med meg. For jeg har lyst til å vise deg, og jeg har lyst til å gi deg de instruksjonene du trenger for å kunne vandre i det jeg har bedt deg om. Jesus tilbrakte timer i bønn, og vi prøver, og vi sovner i prosessen. Men Jesus han lengta hele tiden til å gå avsides, fordi han ønsket å få høre hva Faderen sa. Han var jo Guds sønn, han kunne jo bare stått rett opp og ned, bare, ok far. Men det var noe fordi han var i kjødet, fordi han var i en menneskekropp, fordi han var begrenset før korset, så var han nødt til å gå avsides for å lytte. Han var nødt til å gå avsides for å få sine instruksjoner i dette lønnkammeret der det var han og far, du og jeg, pappa, du og jeg. Denne enorme relasjonen hvor han kunne bare være i stillhet innenfor faderen, og så kunne han få høre, det står ingenting om hva denne samtalen egentlig gikk ut på. Vi får et lite glimt her i denne bønnen av Jesu bønneliv. Hvordan han kommuniserer og hvordan han ber for oss. I dag så går han i forbønn for oss. I dag så ber han fortsatt for oss. Og jeg skal lure på om han ber om det samme. Far, jeg ber om at vi må være ett. Sånn som du og jeg er ett. Jeg i deg og du i meg. Gamle testamentet er fullt av en fars velsignelse. Det kunne ikke gå ut i noen ting uten en fars velsignelse. Når faderen talte ut over familien, over barna sine, så var velsignelsen den ble stående. Og bært med gjennom hele livet. Det var så viktig. Den en fars velsignelse. Abrahams velsignelse. Isaks velsignelse. Jakobs velsignelse. Det var så enormt viktig. Og når Jesus kommer, så har han faderens hånd over livet sitt. Men likevel når han kommer til Jordan, så blir han døpt av Johannes, og så åpner himmelen seg over ham, og så høres denne stemmen til far. Ikke for at Jesus trengte å vite det, men fordi at det var viktig med denne velsignelsen. Dette er min sønn. Og ikke bare det. Jeg glemte et ord. For det er det viktigste av alle. Dette er min elskede sønn. I ham har jeg velbehag. Og en fars velsignelse over sin sønn før han skal ut i tjeneste. Fra den dagen ble han drevet av ånden. Men han hadde denne tida i ørkenen, hvor han hadde denne dialogen med faderen, tror jeg.
hele veien. Det var ikke bare at han gikk rundt der og, og kikket på grasshopper og sparket I sand. Han hadde den utrolige dialogen med faderen hvor han fikk instrukser av forskjellige ting. Han kunne få lov til å bare vite, jeg ikke her alene, jeg på oppdrag. Ifra far, ifra pappa. Pappa kommer aldri til å svikte meg. Pappa kommer aldri til å forlate meg. Han har absolutt alt jeg trenger. Jeg tror ikke han var, trengte noe som helst, for han hadde det han trengte. Og du ser jeg, at Jesus han hele tiden, han trengte å være I det nærværet. Han trengte å være inne I det nærværet og få instruksen. Jeg gjør ingenting uten at Faderen viser meg det. Og jeg tenker, vi prøver våre prosedyrer. Vi skal ha strategier, og vi skal ha visjonsmøter, og vi har vi går på kurs, og jeg vet ikke alt vi holder på med, og jeg har ikke noe imot det. Men det noe med dette her, med å gå inn på kontoret til far og si, pappa, hvordan vil du ha denne dagen her? Nå har jeg planlagt masse, jeg har min agenda, jeg har min kalender, men jeg synes det litt rart å kalle han for pappa, for det liksom så, jeg vet ikke, litt sånn, jeg føler på en måte det liksom, jeg vet ikke, verdslig, jordisk, altså fordi man har et bilde I hodet, ikke sant? Jeg skal ikke dra Gud ned på det nivået. Og jeg har kjent at jeg har vært veldig provosert, for enkelte sånn der, papa, dad, god, og de helt sånn der, og jeg tenker, det var da voldsomt, liksom. Men det noe med det at du kan få lov til å være barn, og legge av alt av fasader, og alt dette få det til, og alt der. Du kan bare legge hjertet ditt ned, og hvile hodet hos ham, og si det at pappa, hjelp. Jeg vet ikke hvordan vi skal løse det her. Jeg vet ikke, jeg kjenner ditt og dødt, og sånn og slik, og du, det masse ting, men jeg kjenner det at å kunne få lov å ta den samtalen med den samme innstillingen som Jesus hadde da han gikk her på jorda, underlagt kjød, underlagt sin fysiske, menneskelige kropp, så var han så avhengig av denne dialogen. Og så ber han om at vi må få lov å ha samme relasjon som han hadde. Da han gikk her for en bønn. Tenk at det Jesus han ønsker det. Det beste han hadde, det beste han visste, det å kunne stikke av fra alle folka og bare og komme bare til far og bare sitte her. Bare, jeg sitter her litt, jeg trenger kraft. Jeg trenger at du viser meg og kunne snakke med ham om alle ting og bare kunne få lov å legge av ting og kunne få lov å si at du... Pappa, hva skal vi gjøre med han Peter? Han en villbasse, og jeg vet hva som bor inn, og vi har jo skapt den før, så hvordan skal vi håndtere det her? Hvilke tanker har du for det her? Og så kommer faderen og sier, ja, men du skjønner det, nå skal du høre her til Peter, han, ikke sant? Og så, åh, ja, det var det vi var enige om, ja, ok, da går vi ned, og så bare gir vi han enda mer nåde, og enda mer plass, og enda mer, og så får han det han trenger etter hvert som han samtaler med faderen, og så sier han, jeg vil akkurat det samme for mine barn, fordi som du har utvalgt deg, jeg vil at de skal ha samme forholdet som du og jeg har for deg. Og vi kjaser rundt med våre egne greier, og så det noe med Jesus, han står fortsatt og ber. Far. La de forstå at jeg har kun gjort ditt navn for dem, at ikke du skal være en eller annen sånn sinna kar oppe I himmelen som står og skal slå dem ned med bibelen og komme med arbeidslista. Og folk har så feil bilde av Gud. Og vårt oppdrag å formidle hvem han For folk har feil gudsbilde der ute. De tror at Gud sinnet på dem, vet du. De helt sikre på at han sinnet, og at han bare venter på å slå dem ned ved første anledning. De tør ikke. De gjør sånn som det var snakket med I går. De gjemmer seg I hagen. Jeg gjemte meg I hagen, fordi de gjemmer seg for Gud. For de tror
at nå kommer straff og dom og fy og alt der. Åh, du har ikke fått det til nå heller, og du skal krype og kravle. Men det ikke en sånn Gud Jesus representerer? Altså, har dere sett meg, så har dere sett Faderen. Jesus kom for å vise oss Faderen og hans hjerte. Hvordan var han? Full av nåde og sannhet. Hvordan han? Full av nåde og sannhet. Hvordan vil han alltid være? Full av nåde og sannhet. Og det sånn på en måte ikke sånn at jeg kan se han stå der og bare si, far. Jeg vet det liksom, men ingenting umulig. Jeg lengter, jeg tørster. Jesus han ropte ut på korset der et sted, så sa han, jeg tørster. Jeg tror han tørster etter at vi skal få lov til å komme inn i den realiteten og den virkeligheten hvor vi dør bort ifra oss selv. Legger av oss og oppgir vår ånd med liten å for å innta det som han kjøpte for oss. Vi skal få lov å ha denne relasjon som han hadde med sin far da han gikk her begrenset i en kropp. Men at kroppen er begrenset, den skal ikke være med til himmelen den. Det som er her inne, den nye skapningen, hvor du får lov å være med, hvor ditt tankeliv og sjelsliv, du skal få lov å være med, men du skal slippe å være underlagt denne kroppen. Jesus avla seg kroppen for å være med far i himmelen, og det skal vi også. En dag så skal vi få lov å avkle oss dette som begrenser oss. Og skal få lov å ikle oss det nye. Jeg skal bare ha litt vann. Takk, Jesus. Representere han som en god far. Jeg vokste opp med et feil gudsbilde, og det holdt meg borte fra Gud. Jeg møtte så mange sånne pekefingre og fordømmelser og så mye ting. Jeg følte Gud kan aldri i verden være fornøyd med Solfrid, for hun finner på så mye rart. Jeg prøvde å være snill da. På et eller annet tidspunkt, men jeg fant ut det hjalp ikke stort. Og jo mer livet tok tak i meg fordi at jeg ikke visste at jeg hadde en pappa i himmelen som brydde seg. Som jeg kunne komme til, jo mer rota jeg det til, og jo mer gjemte jeg meg for ham. Og jo mer stakk jeg av på alle vis, så kan det hele noen prøve å fortelle meg, men da hadde jeg allerede fått en sånn at jeg tenkte nei. Kan ikke stole på han. Jeg hadde et feil gudsbilde fordi at det var mennesker som hadde et feil gudsbilde. Som formidlet det videre til meg. Jeg møtte strenge, pietistiske mennesker som utifra deres egen forståelse så visste de jo ikke bedre. Det var jo ikke det at de ønsket å ødelegge noen ting, men utifra det som de visste og det de så. Og de ønsket jo selvfølgelig at jeg skulle ta imot Jesus og alt det her, men de visste ikke hvordan de skulle formidle, for de kjente ikke Guds godhet. De hadde kun hørt om straffedom og alt dette her, de hadde hørt om liksom, ja, himmel og helvete og fortapelse, og det var liksom alt, uansett hva de gjorde, så var det nesten ikke bra nok, og det kom ikke til, det nytta ikke allikevel, du skulle være heldig om du kom inn i himmelen, hvis du var det var nesten. Og det var sånn type forkynnelse. Noe av det første forkynnelsen jeg hørte på en gateevangelisering, det var det at pass deg for dyrets merke, det er 666. Og det kommer en dag
Da du som må ta dette merket på handa, og eller I panna, og du skal komme, liksom, det kommer til å være grusomt og forferdelig. Og det var liksom noe med det her. Og det gjorde noe med meg, men det gjorde at jeg også var redd. Og jeg skal ikke skremme folk inn I himmelen. For det Guds godhet som driver til omvendelse. Og vi skal formidle hans godhet. For så høyt har Gud elsket allerede. Ikke bare de troende, verden. Det budskapet. Jeg tror det var dag 1, jeg tror det var sesongen I neste gang han elsker meg, så det hemmeligheten. Det hemmeligheten til alt det. Fordi han har elsket oss først, så kan vi elske både oss selv og de rundt oss. Men da må vi tro at han god. Det står at når du kommer inn for ham, så må du tro at han god, at han hører, og at han lønner den som søker ham, sant? Du har en fars velsignelse over livet ditt. Han har lagt sin hånd på deg. Han har lagt sin ånd på deg. Og en fars velsignelse vil alltid følge deg. Den kan ikke omgjøres. Hvis ikke du selv bestemmer deg at dette vil jeg ikke ha. Jeg skal fortelle I går kveld. Nå sitter jeg der ved siden av en pappa. Et fars hjerte. En pappa. En broder med et fars hjerte. For lang tid tilbake så fikk jeg lov til å møte ham og se inn I øya til en far. Som har blødd for sin datter. Og jeg så en pappa der inne. Som var villig til å dø for datteren sin, om det var nødvendig. Og det var som jeg så Gud. Det var som jeg så Jesus. Det var som jeg så. Og det å få lov å se inn I øya på en broder, en pappa. Og se himmelen der inne. I går kveld var han her. Jeg fortet meg ut av salen og håpet han ikke hadde reist enda. Heiv meg ned I stolen ved siden av, bare for å få sitte ved siden av. Jeg kjente på det å få lov å sitte ved siden av en pappahjerte som villig til å legge ned livet sitt. Jeg kjente plutselig at jeg hadde lyst til å være der, jeg hadde lyst til å være en av dem. Så begynte jeg å kjenne på det at min pappa ikke frelst. Og jeg har min pappas velsignelse, men det en kjødelig en. Jeg begynte å si, far, jeg vil så gjerne ha velsignelsen av en far, en bror som går med deg. Og det å sitte der og få lov å ta imot det, og få lov å holde han I handa, og få en fars velsignelse. Du vet aldri hvem du møter, som plutselig Gud har sendt inn I livet ditt for å gi deg akkurat det. Jeg visste ikke at jeg savnet det så, men jeg kjente det når jeg fikk det. Nå kjente jeg det kom noe på plass. Det var noe som landet. Ja, jeg har Guds velsignelse, men det å ha velsignelsen av de du har rundt, og få lov å kjenne på en enhet, på en styrke, på en utrolig dybde I det å faktisk bare kunne hvile handa si, I handa til noen fysisk, og få lov å kjenne litt på en måte som en, at han var der som en Guds stedfortreder der og da, og var jo ikke klar over det omtrent, men allikevel så hvordan Gud bruker deg og meg, så bare forløse noe inn I andre menneskers liv. Jesus sier, jeg vil at det her skal være noe I hver eneste en.
Han ønsker at vi skal forløse dine menneskers liv. Det så mange faderløse der ute. Det så mange som savner og lengter, og du har det. For du har fars velsignelse. Din himmelske pappa. Han holder deg i handen og sier, jeg skal aldri slippe deg, jeg skal aldri forlate deg. Bare kom, vær med meg, ansikt til ansikt, se inn i mine øyne og se hvor høyt jeg elsker deg. Og det betingelsesløst. Og Guds kjærlighet driver deg til å berøre andre mennesker, fordi det sånn han Og jo mer du sammen med han, jo mer får du hans hjerte, du får hans ønsker, du får hans tanker, og hans hjerte, det blør for verden. Det blør for de der ute. Og jo mer du preges av å være sammen med han, i hans herlighet, i det han har, og jo mer du sier at, ja, jeg gidder ikke å ha fin fasade, ja, ja, så jeg bustete da, ja, ja, så går jeg i tøfler, ja, ja. Men det gjør ingenting. Det jeg som bare hiver alle fasader og bare sier, Abba, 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 dra i du. Abba, hei! Ser du meg? Hører du meg? Kan jeg få, en til? Kan jeg få lov til å få en sjel til? Kan jeg få lov til å se en helbredelse til? Og han sier, fra det øyeblikket du var, jenta mi, eller gutten min, så visste jeg, for jeg la bønna der aller først, og jeg bare skal gi deg det du ber. Hva slags pappa har du? Jesus kom for å vise oss. En far som villig til å gi absolutt, absolutt alt. Han har tatt alt sammen. Jesus som et bilde, og så får han ønske å vise faderen, sant? Så det var jo faderen selv som valgte å bli piska. Fader, sønn, hellige ånd. Det var faderen selv som valgte å ta alle sykdommer på seg. Det var faderen selv som hang der på korset. Jeg kunne gjort ditt navn, for den hans navn også Jesus, Immanuel, Gud med oss. Det var han selv som valgte å avkle seg all sin prakt og herlighet for å strekke hånda ned til sine sønner og sine døtre. Jeg tenker om vi kan få lov å formidle det. Men kanskje vi først trenger å bli kjent med ham. På den måten. Enda mer, for det alltid mer. Jeg snakket med i går kveld om en Gud av overflod. At det mer og mer og mer. Jeg tror det at jo mer du utforsker ham, jo mer elsker han å bli utforsket. Og det ånden som utforsker dybden i Gud. Han ønsker å ta deg med dit. Inn i fars hjerte. Inn for å utforske. Inn for å møte ham. Inn for å se hva som der inne. Og du skal vite når du kommer inn i Guds hjerte, så vil du se det som på Guds hjerte. Du vil finne deg selv der. Og du vil også finne alle de andre der. Og du vil finne hans folk. Han ser at, vet du hva, så bruker han navnet ditt, og så ser han at jeg vil så gjerne at du skal være ett. Med Faderen, og med Sønnen, og den Hellige Ånd, og med de som jeg har utvalgt til frelse, de som jeg har kalt. Han strekker ut hånda si og bare sier, kom sånn som du er. Jeg har dødd for deg. Jeg har lagt ned alt for deg. Jeg har åpnet veien til himmelen. Både for at du skal komme inn, og for at jeg skal kunne komme ut til deg. Når du ber meg, så vil jeg gi deg det ditt hjerte begjær. Det er han som gjør det. Det var det de var sinnet på. En av grunnene til at de forfulgte og slo og herjet med Jesus og ville kaste ned av synagogen var for at han
gjorde noe så forferdelig som å dra Gud ned og kalle han pappa. Nei, Gud hellig. Åh, vi kan ikke si navnet hans. Så kom Jesus og ser pappa. Det var det de var sinnet på ham for. De kalte det Guds bespottelse. Det at han sa at han var en sønn av den levende Gud. Djevelen kom til Jesus etter at han hadde fått beskjed om at dette er min elskede sønn. Eller motsatt, det står slik en oversettelse du har, dette er min sønn, den elskede. Så kom djevelen og så sier han, er du Guds sønn? Han utelater Han stiller det ultimate spørsmålet. Hvem det du tror du er? Er du Guds sønn? Men Jesus visste. Ikke bare var han Guds sønn, men han var Guds elskede. Og tenk om du kunne forstå at du er Guds elskede datter. Du er Guds elskede sønn. Hvordan skulle han holde noe tilbake fra deg når han ikke engang holdt tilbake sin eneste sønn, Jesus? Hva slags svar har du? Han ikke sånn som din verdslige pappa. Jeg har en nydelig pappa. Nydelig, nydelig, nydelig pappa. Hadde dere møtt ham, dere hadde likt ham skikkelig godt, det jeg helt sikker på. Helt sikker på. Og jeg har pappa-jente på min hals. Pappa min ikke perfekt. Og hadde han kunnet, så hadde han, hvis han hadde vært tørt å ta imot Jesus, så hadde han helt sikkert lagt hendene på meg. Og ville signet meg. Så det ikke det. Men det noe med den der... Pappa Gud. Ja, kanskje jeg kan la meg provosere pappa Gud, men sånn det. Han den han er. Han ønsker å være din. Dyrebare, elskede pappa. Han sier du kan få lov å se meg inn i øya og se hva jeg elsker deg. Kanskje plutselig så sender han en eller annen mann eller dame, og plutselig så ser du noe. Der inne, når du ser øya på den. Jeg ser det noen ganger jeg ser på øya deres, når jeg står og taler. Plutselig så ser jeg akkurat som jeg ser øya til Faderen, og de glittrer. Og det akkurat som de på en måte sier tilbake til meg, de ordene jeg kanskje aldri har hørt som barn oppover fra min egen pappa. Men de sier tilbake, så sier jeg stolt av deg. Har du hørt pappa min si han er stolt av deg? Jeg får det når jeg er sammen med dere. Så føler jeg Faderen sier til meg gjennom dere, uansett hva dere sier og ikke sier, så føler jeg akkurat som pappa sier. Jeg er stolt av deg, Solfred. Og jeg kjenner det gjør meg godt. Jeg tenker du bare sånn her, nå er Solfred svak og pinglet, og jeg trodde du var en. Men du vet jo, jeg vet hvem jeg er. Og når det, om det kommer en demon eller kommer en sykdom, så vet jeg han som med meg er sterkere enn han som i verden. Jeg vet hvem som faren min. Jeg vet hvem som har de største musklerne. Jeg vet, jeg bare sier, ja, ok, greit nok, men du får snakke med faren min. For han er kjær. Du får ta det med faren min. For han kan. Jeg vet hvem jeg er. Og jeg har vært i Afrika, og vi har sett demoner, og jeg vet ikke alt som Og jeg kjenner bare hvordan far inni meg bare reiser seg, bare gå du jenta med, jeg heier på deg, jeg med deg. Og så kjenner jeg ok, jeg kommer imot deg i Herren Allahs Guds navn, og du skal bøye deg. David sier, en stein i slinga, fordi faderen, vi kommer i hans navn.
Skal vi gi Jesus bønne svar? Skal vi være ett og ikke stå og kaste steiner på hverandre? Skal vi heie på hverandre og løfte hverandre opp? Skal vi være i enighet om at Faderen elsker oss? Skal vi samle som budskap som skal gis ut? Som sies at, vet du hva? Far er ikke sinnet på deg. Han elsker deg. Han venter på at du skal komme hjem. Kom hjem til far. Kom hjem til fars huset. Kom hjem til hans armer. Og når, ikke sant, når de kommer inn døra i en menighetslokale, i det de åpner døra, så skal de få en eller annen halvtussete, overforelsket kristen løpende mot seg med svære åpne armer. Jeg bryr meg ikke noe om du har tatueringer, jeg bryr meg ikke noe om du har piercinger, jeg bryr meg ikke noe om hvor mange unger du har, med hvem du har dem, jeg bryr meg ikke noe om hvordan det lukter gris av deg, det er samme for meg, og du bare kaster armene rundt dem og bare sier, kom, velkommen hjem. Når vi nå går over i forbønn, og du kommer med dine ting, om det er, uansett hva det er, så kommer du liksom ikke fram til oss som ber, men du kommer, vi er jo der. Men la oss på en måte få lov å representere Faderen. Og så snakker du med Faderen, så sier du, Herre, du er den som ikke gir oss steiner når vi ber om brød. Så kommer du til din pappa sånn som Jesus gjorde. Og om du ikke ser miraklet der og da, så gå inn for ham og så si, hjelp meg, forklar meg, vis meg veien. Ut av det jeg står i, ut av denne sykdommen, ut av denne situasjonen. Og så ønsker han å tale. Han ønsker å tale sånn som han gjorde med Jesus. Instruksjoner hele veien. Det hender han bruker mennesker, og det hender han bruker ganske mye forskjellig. For da Jesus var på fjellet, så kom både Moses og Elia og fått undervist han og forklart han om hva som skulle skje på korset. Så alt er mulig. Når jeg går over i forbønnsbiten nå, så vil jeg at du skal ta med deg diagnosen din til Faderen. Og komme som et barn. Si, pappa, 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 hjelp. Du trenger ikke være så voksen og sterk hele tiden. Det finnes et mykt sted å falle. Og det er i fars armer. Jesus har banet den veien. Og Jesus han ber om at du må komme inn i den bevisstheten om at Gud er god. Det finnes ikke noe mørke i ham, ikke noe skiftende skygge. Han er bare kjærlighet. Han er ikke slem og ond, han har. Og Guds godhet, den oppdrar oss, ja. Men det er nok. Det er overflod, det er nok. Det er nok helbredelse, det er nok velsignelse, det er nok av alt. Så bare kom med Jesu Kristi navn. Himmelske far. Takk at du har plassert denne bønna inn i Bibelen, så vi kan få et innblikk i hva som er din vilje. Skjer din vilje. Skjer din vilje, Herre. Vi vet hva din vilje er. Din vilje er at du vil at vi alle ting skal ha det godt. Så ber jeg far om at din vilje skal utøses i dette rommet. La din herlighet bli synlig midt iblant oss. La oss forherlige deg ved å si ja. Jeg tar imot din godhet. Ja,
Jeg vil gjøre det du har bedt meg om. Ja, jeg vil legge ned mitt eget for å gå for det som du har bedt meg om. La oss følge ditt eksempel, du som følger meg, Jesus. La oss følge deg hele veien og legge ned vårt eget. Og la korsets kraft forandre oss, forvandle oss. Sånn at på andre siden av korset så er vi hele. Kom, Helge. Forløs kall, forløs nådegaver. Forløs kraft. Forløs nytt mot, nytt håp. Forventning. Glede. Hva enn du ber meg om, sier han. Hva enn du ber meg om, vil jeg gi det for at Faderen skal herliggjøres. Jesus, jeg ber for de som har føler at de mangler en fars velsignelse. For jeg ber om at de skal få se og høre ordene jeg er stolt av deg. Jeg ber om at de skal få lov å kjenne hvordan ditt øye hviler. Og hvordan du smiler. Og hvordan du ler imot de kommende dager fordi du vet at de er gode. For du vet utgangen. Jeg har lyst til å gjøre noe som jeg vet ikke, jeg har ikke spurt, jeg håper det går bra, men jeg kjenner jeg har lyst til for deg som ønsker å ha en fars velsignelse på en måte, at du bare, Jesus, det er jo, du har noe, men allikevel hvis du ønsker noe konkret, og du kjenner at jeg har ikke det, jeg ønsker det, jeg ønsker å kjenne det, så har jeg bare lyst til å, altså når jeg er dame, det har dere kanskje fått med dere, så det blir liksom en mors velsignelse, så det var ikke helt det jeg tenkte på, men jeg kjenner hvordan Jesus legger i hjertet mitt, så jeg har lyst til å spørre, det er lov å si nei, men jeg har lyst til å spørre deg i dag, om du vil være så snill og bare være en stedfortreder for Herren akkurat nå, så bare velsigne de som kommer fram. Du er en far. At du bare ber en velsignelse over hver enkelt, og så bare tar det som kommer, så at vi gjør det sånn. Hvis det er noe annet du ønsker forbønn for oss, så tar vi det, men jeg bare tenker, hvis du kjenner at dette trenger jeg, så vil jeg at du kommer frem. Du kan godt sitte hvis du vil, men bare kom frem, og ikke vent på hverandre, men hvis du, det er bare noe som blir et sånn synlig greie. Jeg har ikke tenkt å invitere deg en gang til. Skal du komme, så må du komme nå. Yes or no?